Jeg må si det, ass. Du får et fint steg, sant? Ja, men jeg liksom ganske sliten, og jeg ikke så sulten etter turen da, akkurat. Nei, jeg heller ikke så sulten. Ikke heller. Men jeg tror kanskje vi bare går på rommet og pakker ut. Går det bra? Ja, sikkert. Okay. Tusen takk. Er du dansk? Ej, hvor hyggeligt!